Hei alle sammen, så hyggelig å se så mange her. Velkommen til dette frokostseminaret om skaperverksteder i skolen. Og takk også til FIX for at de organiserer dette sammen med fakultetet. Jeg heter altså Hans Christian Arnseth, er professor ved Institutt for pedagogikk her på UiO. Det jeg skal prøve å gjøre er et kort innlede, og så skal jeg gi ordet videre til våre eminente deltakere. Og så skal vi ha en liten paneldebatt etterpå, hvor det også er muligheter for dere til å komme med spørsmål og delta. Så, skaperverksteder. Hvorfor skaperverksteder? Det er jo et ganske nytt fenomen, men har fått ganske mye oppmerksomhet nå i den siste tiden. Det er noe som kanskje oppstod utenfor skolen, men nå har det fått veldig, vekket veldig interesse for skole og også andre institusjoner som biblioteker og museer, som har grepet tak i denne ideen for å se muligheter her for, i forhold til å realisere sine mål. Og vi finner jo for så vidt også mer andre varianter av skaperverksteder som heter Fabrication Labs og andre ting som er mer tilpasset kanskje en skolesetting. Men jeg tenkte bare kort å si litt om noen tanker hvorfor jeg tror dette har kommet veldig på agendaen akkurat nå. Det er kanskje 3-4 elementer som er litt sentrale. Det ene er dette med engasjerende læring. Vi ser at mange elever strever med engasjement for til dels veldig abstrakt skolefag som de ikke klarer å engasjere seg i og koble til egen virkelighet, kanskje. Og skaperverksteder kan være en måte å skape engasjert læring og være en måte å koble det praktiske og det teoretiske. Og dette har kanskje også ført til en revitalisering av de praktiske, estetiske fagene, og at de fagene ser en ny relevans også i forhold til det tverrfaglige og koble seg på for eksempel naturfag. En annen ting er dette med samfunnsendringer. Skolens relevans i forhold til samfunnet rundt oss. Vi ser at samfunnet endrer seg. Digitalisering gjennomsyrer det meste av virksomheter som våre elever skal, og studenter skal forholde seg til. Og det kanskje krever mer tverrfaglighet. Vi står overfor helt nye, komplekse utfordringer i forhold til klima og andre ting. Og innovasjon, og det krever elever som kan noe mer enn å bare reprodusere kunnskap, de må også kunne være innovative og kreative i sin læring. Vi er også midt oppe i en stor fagfornyelse. Nye læreplaner er lansert, som tar tak i noen av disse tingene i forhold til tilknytning til dette med tverrfaglighet. 21. århundres ferdigheter, evne til samarbeide, være kreativ. Også dette med dybdelæring, det å kunne koble og forstå kompliserte begreper mer i dybden, har blitt et viktig fenomen, tema. Og vi ser også at dette med programmering i skolen, det med designtenkning, også blir viktige elementer i fagfornyelsen, som skaperverksteder kan være et sted for å realisere noen av disse målene, som vi skal komme litt mer inn på. Så er spørsmålet litt, er skaperverksteder løsningen på disse problemene og utfordringene? Hvordan kan vi eventuelt gå litt bakenfor disse flosklene, kanskje, som jeg refererte litt nå? Hvordan kan vi gjøre disse litt luftideene om til konkret pedagogisk praksis? Og selvfølgelig, når man skal gjøre noe nytt, skape innovasjon i skolen, vet vi alle at det er noen utfordringer involvert, både av praktisk og teoretisk art. Hvilke utfordringer er det dette bringer med seg? Hvordan kan vi løse de utfordringene? Og hvordan kan vi bruke skaperverksteder mer til å realisere pedagogiske målsettinger? Det er kanskje en mer sånn overordnet problemstilling. Så disse spørsmålene er noe vi skal ta opp i dag. Og vi skal diskutere de fra litt ulike perspektiver. Fra lærerperspektiv, fra myndighetsperspektiv, fra forskerperspektiv, fra lærerutdanningsperspektiv. Og vi har satt sammen et veldig spennende og godt panel for å diskutere disse tingene. Vi har med oss Liv Oddrun Wold fra Naturfagssenteret. Vi skal snakke litt om skapeskolen. Vi har med oss Ellen Egeland Flø fra Mailand videregående skole. Hun skal snakke om et prosjekt som hun er involvert i, om skaperverksteder i skolen.
Vi har med oss professor Anders Mørk fra mitt institutt, Institutt for pedagogikk, her ved UV-fakultetet. Han skal også snakke om programmering, særlig i forhold til skaperverksteder. Vi har med oss Kristine Sævik fra Utdanningsdirektoratet og Udir Betalab. Hun har to ulike hatter her i dag. Først skal hun ha på seg Utdanningsdirektoratet-hatten, og etter hvert så blir hun mer ta på seg Udir Betalab-hatten i paneldebatten etterpå. Ok, da gir jeg ordet først til Liv Oddrun, som skal snakke litt om skapeskolen. Vær så god. Ja, takk.